Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og jeg her med en innkjøpsvideo med klistermerker fra Etsy. Vi har bestilt fra Paper Polar Bears og Sticky Plan Design, og så har vi også på slutten litt klistermerker fra PlannerLover.com, som butikken til Linda og Lasse. Fra Paper Polar Bears og Tonje, så fikk vi først da det freebie-arket som hun sender ut til alle som bestiller hos henne. Så har jeg og Guro bestilt hvert vårt ark med de bilene her, fordi de skal vi bruke i slutten av august, begynnelsen av september, når vi skal på roadtrippen vår. Så vi tenkte at vi må jo ha bilklistermerker til å pynte den uka, og de her var utrolig fine. Så bestilte vi hvert vårt ark av de her, som Girls Night Planning Edition. Noe som var utrolig kult, og jeg og Guro har jo litt sånn Girl Night når vi sitter og planlegger sammen. Så jeg kan bruke dem på en vanlig søndag, eller jeg kan bruke dem hvis vi for eksempel skal ha et planner-treff, eller skal på et planner-treff. Til slutt så bestilte jeg bare mer av disse YouTube-klistermerkene som jeg og Guro bruker hver eneste dag for å markere hvilken video som skal ut. Så har vi bestillingen fra Sticky Plan Design, som Sandra sin butikk. Vi fikk også en sånn freebie fra ho, som da sommertema, som jeg bare synes var helt utrolig fin. Altså, jeg digger kofferten, kamera. Jeg og Guro skal til København i slutten av juni, så da kan jeg bruke begge de to. Det blir kanskje ikke så mye sommerhatt og bikini og sånn i København, men den her var utrolig fin. Så har vi da bestilt et sett, så det her da little thingsen til det settet, og jeg synes det utrolig fint at alle i samme farge. Så har vi fullboksene og today-headerne. To-do og heart checklists. Halvbokser, ikoner og weekend-klistermerke. Jeg helt forelsket i de fargene her. Og så har du da washi-stripsen i samme fargene som fullboksene. Og så har vi da washi-tapen til bånd av siden og noen sånne små heart checklist og noen pynte klistermerker. Så kommer neste settet. Og det her, altså så fort jeg så det, jeg sa til Guro bare at det her må vi ha, for det var så utrolig fint. Det her da de fulle boksene. Så har du sjekklistene. Det her fra når butikken hennes het Sandra Celine Planning. Men jeg bare, Så har du da little things og overskriftene. Washi-stripsen i samme som fullboksene. Halvbokser og litt sånne sjekklister du kan ha på sidebarn. Og de her perfekt, for jeg og Guro lager jo en filme, redigere og laste opp liste. Så da har jeg alt jeg trenger her. Og Be a Peacock in a World Full of Ducks. Den var litt fin. Og så har du washi-stripsen til bånd av siden og altså, fargene her jo bare helt fantastiske. Jeg har bestilt to av alle de setter jeg viser nå, men jeg viser frem bare ett, men jeg og Guro har ett hver. Så til slutt det da PlannerLover.com. Alle butikken jeg har snakket om selvfølgelig lista i infoboksen under her. Fra Planner Lover og Linda så bestilte jeg Guro vårt et sett hver, som det var likt sett. Først så får vi da den freebien med thank you, med litt forskjellige klistermerker. Det her litt washi strips, weekend klistermerke og da pynt og ikoner. Så har du washin til bånd av siden, sammen med mer ikoner og mer pynt. Halvbokser og en sånn to high sidebarn, og den her var jo bare utrolig fin. Så har du headerne og little things. Sjekklistene som helt fantastiske.
jeg tror de sjekklistene her, altså måten det gjort på, bare det at det liksom sånne tavler som henger, detaljene på at det forskjellige, her det en drink, enda en drink, en is, en vifte, jeg liker det med vifte, jeg jo helt obsessed med vifter om sommeren. Igjen, Linda, bravo. Så har du fullboksene, og jeg elsker den fullboksen her. Linda sendte også med en liten ekstra gave. Hun sendte med noen flere sånne prikker som jeg brukte i den forrige Plan With Me, som jeg synes er veldig genialt egentlig. Og her fikk jeg da i en hel haug med forskjellige farger. Så fikk vi flere av de work-klistermerkene hennes som jeg har blitt så glad i å bruke. Og så fikk vi også et nytt ark av de her som er sånn samlark med litt forskjellige. Jeg og Guro elsker jo bare de Plan-pingvinene og pandaene. Det er noen bursdager, litt sånn barbecue-ting her nede som passer bra til sommer. Og bare helt, helt fantastisk. Det var innkjøpsvideoen for klistermerker for denne gangen. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her, og abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut ikke bare planner-relaterte videoer hver eneste dag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!